I dag så er det tid for å ta med denne her bilen ut på musikkvideoinnspilling. Jeg så heldig å bli kontaktet av Hagle på Instagram, og de lurer på om jeg vil være med noen kjøreseender I nye sangen med meg, som heter Medbrakt. Den dritkul, jeg har hørt på den mange ganger nå. Fikk en liten smakebit. De her har nå vært øyeblikk, vi har gjort klar bil, det snø ute, så vi måtte bytte til lapp I vinterhjul. Bilen superkul å kjøre, og jeg gleder meg igjen til å møte gutta, så det blir spennende. Og jeg har med selvfølgelig Alex. Han ble kjent med meg for Aksa for et par år siden, og han har vært med meg på YouTube før. Mange kjenner han som den gærne russeren. Det som dritkul, da kjøpte han splitter ny Supra med 1296 hester. 1296 hester. Godkjent. Godkjent på det, ja. Det jo litt kult at vi skal bruke denne bilen her, da, og at de kaller seg for Hagle, for det ser jo ut som bilen har blitt skutt på Hagle også. Jeg tenkte å filme litt her inne også, da, bare for å få med bilen mest. Ja, dere som har unge fans vil nok bli overrasket når vi ser den egentlig I musikken, for det sånn. Og så den der trofé-hylla, den der også bare å få med. Ja, takk ass. Den blir kul ass. Det gøy å lage en litt annen låt da. Jeg har ei colaflaske med cognac, fantaflaske med Jack, ei lommelerke med Bacardi på et utested som packed. Ta den her eventuelt da. Det kul. Hvis vi tar et take eller to med rap her. Ja. Holder kanskje med ett til og med, og så filmer du litt detaljer på bilen, og så ferdig inne. Jeg har ei colaflaske med cognac, fantaflaske med Jack, ei lommelerke med Bacardi på et utested som packed. Her I taket, øyeglass til stil. Vi leker ikke I garasje. Det jo ikke. Når vi avduket bilen, det var det mest besøkte stand akkurat der. Ja. Den hvite der, ikke sant? Den skal alle ta bilder av hvis det står da. Ja. Den har jeg sett 200 000 ganger da, driver og skriker til kjæring som sånn der... We are so fun to make fun of them. Oi! Oi! Jævlig bra. Bare ta bilder, det går bra det! Hans utepils, der det flotter oss I dag. Medbrakt. Skål. Hele han går. Står den her, det jeg er opptatt av, står den her skjevt I forhold til trøyene? Nei, helt riktig. Okay. Det der var helt perfekt plass til det. Kan bare druse det rundt. Doktor Ringnes til utsetning her. Ja, Skål, Olof. Skål. Hele lang år. Aerosol flatkjøpboks. Skal vi gønne på, folkens? Okay. Jeg blir svimmel, skjønner du. Det var det! Nei, faen! Det var det fett! Moro! Jeg prøver å liksom bevege meg, bare sånn litt som Olav rapper på en måte. Fra den eieren her, men at Ringnes Ronny sitter ut og tar refrengen. Tør du det på en måte? Eller kan falle da? Det blir jo dritfett da! Nei, går fett bare hånd, altså. Det må du faen ikke finne på. Ja. Nå sitter jeg godt. Ja, ja. Gud, der har vi det. Nå har vi det der poloteiket som på refrengen, liksom. Og så ut der, bort med hånd. Og så det introen på låta. Ja. Du har kjørt den. 100-150 runder, selvfølgelig.
bara en kontraflaska med konjak. Fantaflaska med Jack. Helt blank. Alla dricker. Ja, jeg følger jo litt med på bloggen din og sånt. Følger jo litt med. Smekker ut det. Ja, det dritkult. Vi ferdig på Mysen og vært med en innspilling for en ny låta til Hagle, som heter Medbrakt. Utrolig kult. Jeg gleder meg til å se resultatet. Jeg håper dere liker låta. Jeg synes den utrolig kul. Nå vi på engeren, og neste gang dere får se Supra nå, det blir antakeligvis på isen med isbrikk. Der skal vi trene hele vinteren fram til sommeren. Husk også å sjekke ut Hagle på sosiale medier. Utrolig kult dere følger med. Husk å like og abonner på kanalen, så ses vi igjen neste gang.